Men da blir det en friendlies på gang siden loser-matchen fremdeles på gang. Så da får dere se en 2v2-match. Jeg har tenkt en spiller med. Jeg er litt teammate. Ah, let's go, big boy, we're so long, baby. What? Ok. Jeg bare sier... Pad også. Jeg sier en kommentar. Gud faen. Kommentarene har... Alt handler om Rick og... Kommentarene har aldri vært så dank så lenge. Nei, fysa. Det er sånn 70% Rickard, 20% Falcon. Eller merkte jeg en ting. Jeg har ikke spilt Cloud i hele dag. Det har du ikke. Faen, det er overraskende. Likevel tredjeplass, det er veldig bra. Tredjeplass eller andre, spørs. Tredjeplass eller andre, spørs om jeg vinner min neste. Jeg tror ikke vi skal kommentere noe siden det er friendly. Friendly? Ja, siden Sjuko eller Nesu spiller fremdeles. Ah, skal de spille mot Sjuko? Ja, det var like godt for å vente de gjør. Jeg bare skal passe Så da blir det friendly, så dere får vente senere på match. Ok. Et ord, eller? Hvordan skriver vi da? Hvordan skal man skrive one casual på command? Ok. Sant nok. Du gjorde veldig bra med bjørn etterpå, forresten. Du gjorde veldig bra med bjørn etterpå. Hæ? Pocket? Ja. Har du pocket å gå derfor? Ja. Nei, jeg synes ikke du gjorde det så på. Alle de which time you Thank you.
Oh!
Velkommen til det. Ja, vi kan preke. Hei. Hei, hei. Jeg er redd for at lyden er for lav, men jeg er alltid redd for den. Ja da, men det går ikke fint så. Skal vi ta opp, vi tar opp gains opp. Nei, du ser jo gjet inn her. Det går jo frekk av vinker. Ok. Nå ser vi ikke stå nå. Får ikke random i doubles. Åja, jeg får Ike for random i doubles. Yeah. Så vi får til slutt Marufa i losers quarterfinals. Indeed, that is the truth. Så vi ser på casuals mens vi venter på pros. Marufa med. Yeah, Marufa er her nå, ja. Ja, han er i team battle. Ja. Yeah. Marufa er det han? Nei, det er Marufa. Marufa er... random morning. Ja, yeah, spiller random. Dager meg, jeg har ikke satt den i en random battle enda. Oh damn, he's a better randomer than you. Yes. Oh shit. Han slo ut... Eller han slo ned... Han tok 740 ut i første kampen til 740 i dag. Ja. 2-0, men så kom 740 tilbake med 3-0. Var det 3-0? Ja. Skal ikke være... Ja, det skal være lett. Nei, altså, det var lett med 740. Ja, det er noe med 740, altså han... Med en gang han taper, han får sånn rage, sånn så i Smash. Han får rage, ja, det er helt riktig. Skal vi ta og skrive her... Hvor er det? Casual... eller vi kan skrive... Losers Finals... Nei, det er ikke Losers Finals. Nice soon. Coming up. Nei, det er ikke det som kommer opp heller. Jo, det blir jo det etterpå. What? Er ikke det det? Nei, det skal jo, ikke være. Jo, det er 740 mot vinneren av de der borte. Linesu og... Ja, men kjekk da. Ja, for kjekke. Ja, ser du. Åh, oh, fuck! Det er loser finals. Ja, ok, jeg tok helt feil. Loser semifinals. Coming up soon. Jo, du blir semi. Ja. Er det kvarter? Jep. Nå går vi tilbake inn. Ja. Rik sto... Åja, Riks, du bare står og slår en vennlig prat med SUFUD! Yeah. Losers... Semi. Semis. Heter det Semis? Ja. Semi. Semi. Loser og Semi. Yeah. Ja. Ja. Ja, det er sånn. Se bra ut der. Ja. Chatten vekker og tar seg en tidspause. I'm waiting for the finals. Vi hadde... Vi hadde 17 viewers i sted. Det er ganske nice. Altså, dette spillet er det som blir mest... Nei, jeg tror kanskje Melee hadde sånn 50. Ja, det er greiene. Ja, det var under Evo, så folk bare... Mens de ventet på Melee, så slo de på Melee. Ja, Linnea som sitter i bakgrunnen her og spiller mot 20 her nå. Åh, gud, hvor varmt er det i dag egentlig? Det føles som det er 20 grader. Altså, de her forbannede buksene mine er sånn flisbukser. Skulle heller hatt på meg shorts eller noe. Yeah, shorts for life. Ja, det er ikke kønn engang. Du råker shorts i dag. Yes. As always. Jeg bruker alltid shorts. Ja, det er lurt. Om vinteren også. Da er det ekstra digg liksom. Ja. Da er det kaldt. Det er sånn, for å si det ganske enkelt, jeg bruker shorts, men det går ikke helt ute med det på grunn av... Og det var jo folk stirret meg. De bare kaffe, man. Yes. Det er minus 19 og splattery. Åååååååååååååå! Oh! Pad, hvem som spiller med Pad da? Jeg vet ikke. Åja, det er han, det er en sånn ny kiss. Ja, han du byttet med, ja. Ja. Han rapper Pad. Rap, Rapad. Rapad. God, da flyr han. Så sist gang var det Melee-turnering, så han slo mikrofonen seg av. Åh. Og dere drar og preget for faen. Ja, vi hadde liksom commentators. Men så slo jo mikken seg av, så da snakket jo de og commentatet. Med mikken av. I sånn her, litt, nesten en time. Oi! Yeah. Det er jo dritt. Det er ikke mye sjukker til for å slå vekk i det bare. Nei, den slo jo han tilbake dritt hardt også da. Ja. Han er så bort,
så vidt... Oi, den er så vidt borte, han er så bare fika til helvete. Jeg tror det er, hvis du skader mer enn 3% da, så... Så går han tilbake like hardt som han kom? Ja, eller... Nesten. Ja, selvfølgelig. Smasher du han, kjøp det jo da. Ja, da går det hardere, eller? Ja. Ja. Det er jeg veldig sikker på. Ok. Jeg har ikke satt meg helt inn i hvordan denne funker. Jeg vet bare det at Muffy elsker når jeg ikke ble delt det, for da kan han slå det tilbake. Åh, det er... Åh, hva som skjedde i bakgrunnen? Hæ? Nei, det var det. Det var en skrek. Woop! Hvordan gikk det her? Til Andy? Woop! Ja. Ok, Andy.